Har vi en avtale? Ja, Per heter jeg. Ok. Ja, velkommen. Velkommen. Tusen takk. Ja. Tusen takk. Nettopp. Jeg skal ha et intervju med deg, ja. Ja, det stemmer. Ja, ja. Vær så god. Takk. Ja. Nei, jeg er litt nervøs, skjønner du. Ja. Det er veldig hyggelig at du kommer hit til vår restaurant. Og du har søkt jobb som servitør. Ja. Og vi trenger jo en servitør, så kan du fortelle hvem er du? Jeg heter Pierre. Jeg er fra Frankrike. Du kan sikkert høre jeg har litt fransk aksent. Jeg bodde i Norge i 8 år. Jeg trives ganske godt. Ja. Jeg liker å jobbe som servitør fordi jeg liker vanligvis å ha kontakt med folk. Har du jobbet som servitør før? Ja, det har jeg gjort. Jeg har gjort på en del av restauranter i Oslo. Og er det noen som vil at du ligner så mye på Bruce Willis? At jeg gjør? Nei. Det var litt... Men som jeg sier... Og du ligner litt på han heter han igjen, han... Sacha Baron Cohen? Ja. Jeg har tatt hver eneste dag. Det er så slitsomt å begynne å høre på det hver eneste dag også. Han har ingen sjarm mot det jeg har, liksom. Så... jeg kan snakke litt om meg selv. Jeg er biseksuell. Ok. Jeg håper at du har ikke noe imot om det når du skal ansette meg. Jeg trives ganske godt med mennesker, fordi jeg synes at siden jeg velger både mann og kvinne, så jeg synes at jeg trives ganske godt i begge to. Du har dobbelt så mange som meg. Jeg jobbet på DS Louis. Det er en stor restaurant som ligger på Aker Brygge. Der har jeg jobbet 4 år. Og så har jeg jobbet en del nesten overalt. Hvorfor... Har du noe kaffe her, eller noe vann? Noe vann? Vil du ha vann? Ja, men jeg må jo ha det nå. Jeg har tørt i halsen. Kravstor. Sånn. Takk skal du ha. Vær så god. Og det var gullvann, ja. Ja. Men tilbake til intervju, da. Ja, altså hvorfor liker du å jobbe på restaurant? Mest fordi man kan se både pent mann og pent kvinne. Nei, fordi jeg liker veldig godt kontakt med folk. For å være ærlig. Jeg liker å gi folk en god opplevelse. Og hvordan gjør du det? Jeg gir veldig godt service. Det har vært ofte når jeg slutter på jobb. Det er mange folk som spør meg hvis jeg har lyst til å ta en pils eller en drikke etter jeg er ferdig. Så iblant så går jeg ut med mine kunder og vi har det moro. Men mens du jobber da, service, hva er god service for deg? Ja, mest at mine gjester blir jo glad. De får servert god mat. Og de får jo en god opplevelse. Det er det de betaler for. Liksom så at mat er god, at mat kommer i tid. Og at servitør er snill, liksom.
Ok. Jeg klarer å bære 3 tallerkener. Det kan jeg godt gjøre. Jeg kan bare 5. 5? Ja, det kan jeg gjøre. Ok. Og en ekstra på I den. hver hånd. 5 på den, og en ekstra på den. Jeg er så god med venstre hånden. Altså, hvorfor er du personen her? Ja, jeg skulle si at jeg altså, hva skal jeg si, liksom, det er jo, jeg har en hyggelig fyr, og jeg kan gjøre mitt jobb, og jeg liker å være morsom. Jeg liker, og folk synes at min fransk aksent er jo veldig morsom, og jeg får masse tips av alle. Hva er du best på? Hva er du best på? Altså, hva tenker du at dette kan jeg riktig godt? Dette gjør jeg godt. Jeg er god på mange ting, men jeg er god å servere. Jeg er god i å gi folk en god opplevelse. Og det var 2. Har du flere? Ja, jeg vil ikke skryte mye om meg selv, liksom, men jeg er jo en pent fyr. Og jeg er så nervøs. Jeg beklager hvis jeg virker nervøs. Nå? Ja, jeg er litt nervøs. Det virker ikke sånn på meg. Du tror ikke det? Nei. Men så hyggelig å høre. Jeg prøver å gjøre det så godt jeg kan. Jeg er en hyggelig fyr. Jeg er pent, attraktiv. Hva kan man si mer? Nei, altså, siden det er restaurant, så er du til å spise opp. Har du noen ting du kan bli bedre på? Nei. Nei. Ikke det jeg tenker nå, men hvis jeg kommer på noen senere, så skal jeg komme tilbake til ditt spørsmål. Har du vært borti noe konflikt, trøbbel på jobb tidligere? Det er jo restaurantbransjen, og sjokken er alt for stresset. Så iblant så har man litt konflikt, men det er ikke noe spesielt. Man skriker mot hverandre, men på slutt er vi alle venner. Så du blir alltid venner igjen? Ja, det gjør jeg. Ja, okay. Så de konfliktene du har, det er bare plutselig også... Jo, det er jo jobbstress. Jobbstress. Jeg forstår at alle folk har mye jobbstress, så man skal ha en konflikt. Skriker du mye? Ikke så mye som homofil, men jeg har biseksuelle også. Det er 50-50. Om jeg spør din tidligere Louise om Pietro, eller Pierre Michel, hva vil de si da? Du vet, det var for å være ærlig. Jeg vil ikke komme her og snakke dårlig om min tidligere arbeidsgiver, men de var så dårlig. De har ikke betalt lønn i tid. Iblant så burde man vente en uke. Men er jo alle regninger som man må betale. Og så de liker å betale svartpenger. Det blir mellom oss. Og så de betaler bare 100 kroner per time. Så det var ikke en ærlig arbeidssted. Derfor er jeg slutter der. Er du ofte i Frankrike? Jeg prøver å reise 2 ganger per år. Min kjæreste bor i Frankrike. Du har en kjæreste i Frankrike? Han heter Juan. Juan?
Hva vil du ha i lønn her, da?